Ingele for en plass der det står. Epic flying, neutral 5000, friendly 4750, honored 45, revered 4250, exalted 4. Yeah. 1000 gull diskonto. Exalted though. Trying to some land on the phone. Mangler 2500 rep med orgrimmar. Når er neste av weekend, da? Hen. Du får drive morgrimmar til AW, ja, da. Jo. Jo, da. Jeg er ikke solgt, jeg så vel. Faen. Altrek Valley starter 18. Der. Altså den helga vi skal på LAN. Tidlig med oss. Nei, helga etter det, faen. Det oh, yeah. Som ikke er problem. Oh, yeah. Day to you. See you later. Okay. Okay. Det tror jeg er første gangen at Rocket Bootsen min har launchet meg himmelhøyt. Ja, han feller noen gang. Hva er sjansen for det egentlig? Ganske lang. Jeg skjønner den ganske lang, det er første gangen jeg opplevde. Jeg tror jeg heller fucking Seattle. Fett er noe. Man kan ikke feile i raids og dungeons, for så vidt da. Var det jo understandable, heller så er det jo veldig obligatorisk at folk skal ha sånne sko for å skippe ditt og datt for at de bare blæste samme vegge. Ja, men man kan ikke sprenges i raids og dungeons, og klart man kan bruke det i raids og dungeons, så det skal ikke det. Ja, det var jo eksplosjonen jeg tenkte på. Bare liksom, ah nei, du må bruke for å blæste opp på en veggen, den. Du har kommet deg dit fortest ja, mulig. Ikke reliable at all, da fanns sprenges. Ja, det var du som sa det skjer hele tiden. Ja, men det er ikke reliable. Nei, det er den første gangen jeg opplevde det, som sagt. Jo. Nå må vi så fylle far seg med noen av dem sprenges, så vi har klart å bli kappet av dem. Så ja. Det er en ting. Så har jeg klart å bli kappet av meg. Kappa 10. Da er det på megakappe. Hehehe, ordspann. Ja, så ja. Take it on my own cape. On your own cape. Apropos rakettsko sprenges, så har dere akkurat fått av lyden og screenshaken til at skoene sprengtes.
Sucks to suck. Fatta pumpeverskel en sånn ting lats ut på boksene sånn. Siste vekka så har jeg salt 1260 Greater Cosmic Essence. Det er fannet vi. What brings you here? Go in peace.
Det er en sånn datt-moment når du ser ned på klokka, så tenker du, faen, det er ikke klokka 12 enda. Ja, det er jo basically 12. Jeg vet fucking sin feel til det å stekte høyre en tyve, liksom. Jesus. Ta så mye plass. Fett, det er plass. Da er det bare noe sånn bank alt. Det er ikke fylt opp bag alt, da. Du forteller meg at du ikke har bagga på alle alt sånt, du. Jo, men de var dedikert til bankalts, liksom. Jo, det er det jeg sier. Du forteller meg at du ikke har bagga på alle alt sånt, du. Hva som er enkleste faction når man skjer til en hovedstad, er Blood Elves? Nei, kanskje ikke. Blood Elves, de må jo komme seg inn i byen siden, og så må de finne på reporten til Undercity. Orskatroll, jeg er ikke så langt inn i Orgrimmar. Jeg vet ikke, den er litt smittig. Den spawner jo basically på Undercity. Ja, det er sant ikke. Da er den tunnelen på siden, jeg guess. Tauren må jo komme seg til Thunderbluff, men den er belongen til Orgrimmar. Jeg tror ikke vi går til Orgrimmar, det har kommet til en stor by, men faen jo Thunderbluff og Silvermoon, det er jo ikke så fallet. Nei, den banken har ikke også sjans, det er så greit. Det er en bank og mailbox, det er så greit. Skulle lage meg en guildbank, vet du. Det har jeg gjort. Is there something you desire? Good hunting. My stock was hard. Sånn det alt støvnet av hva det gjorde, hva faen? Det er ingen. Det er ganske impressant. Det var den børnsboksen sin hjemme ned. Greetings, traveler. Ah, I've been expecting you. Yo! Keep it real!
wish to speak? Ancestors watch over you. Return Yemni safely without losing cargo. Kan vi Yemni? Literally et pakkessel. All for the questen der, ja. Oh, fuck deg. Om questa er bare grusom. Ingen redeeming features, man. Det er fæl. Well met. Win. Det irriterer meg at achievement av den zonen den heter Nothing Boring Boring Tundra. Det er legit kjedelig zonen i expansion request. Nei, jeg dritt. Jeg har ingen redeeming features. Nei. En del questene er ganske snedre. Når du har spilt dem en gang før, så er questen sned. Ganske mange questene som komplimerer på noe. Da må du rekke på igjen, men det er ikke sånn. Første gang du gjør det, så det er litt annet igjen. For du vet ikke. Hvor du skal ha, hva du skal gjøre, ja, noen til questene er liksom komplisert. Fra ditt og datt. Hvordan faen mob du skal drepe, er typ og sånt. Gjør det ikke at Quest ikke fungerte på starten av den, når serveren går godt. Og eksperten går godt. Alt i begynnelsen da.
How may I aid you? May the eternal sun shine upon thee. May the eternal sun shine upon thee. Whoa, whoa. What brings you here? Farewell. You wish to speak? We shall meet again. Boy has been found for you in the ocean of infinity dust. Here comes the money. Here comes the boy. Ja, så. Hvem kaller meg? Gutten. Her kjem gutten. Jo, jo, jo. Ja. Her er bildet i WoW-chat. Woop woop. Thank you.
Oh no! I'm out of mana! So I'm gonna go. What will I ever do? Jeg liker det at Foodboxen er bare en time sånn for en halv time. Ja, yeah, nice. Jeg mener, hold det til å bare... Bare en time nå. Så det er ikke fullt sånn, ass. Ok, hva da? Ja, fast bare en time. Det er ikke fullt sånn, ass. Nei, nå igjen. Så gir vi jo 100 000 gratis flask, sier han da. Man vil jo gå på pris nå, sånn. 10 gull for flask. Så det er ikke så billig som en mann. Ti gull er ikke så mye i det, men liksom det pegger opp det der frem til. Ja, jeg kan se for noe at det kjennes bedre å bedyre å dyre. For mine folk gjør heroics, mine folk gjør dungeons generelt. Så da er jo bare Alchemist som finner dem da. Basically. Ja. Ah, I've been expecting you. Litter Cosmic Essence-verden, men da. Faen, Enchanting Max er så fette dyrt, eller det? Infinendus, det er en gull 60 sølv kvar, og Greater Cosmic Essence er 19 gull kvar. Det er faen meg høyt. 19 gull. Det er dyrt. Hva for noe tror jeg som tid tar for å få en enchant, liksom? Hva blir det? Om folk kjøper noe, så går det klakk.
Time is money, friend. Have a good one. The winds guide you. The winds guide you. Walk with the earth. What brings you here? May the eternal sun shine upon thee. Så går jeg med. Stipp, stipp. Det var gjort det her, egentlig. Thank you.
How may I aid you? Win the action. What brings you here? Go in peace. I've been expecting you. What brings you here? Hey, how you doing? I've been expecting you. May the eternal sun shine upon you. Seb? Hæ? Vil du veste noe fliring? Jo, hvorfor ikke? Jeg har et program for å sjekke harddisk av SSD-er og sånt. Ja. Og du får den i 3 versjoner. Programmet er gratis, by the way, så... Show chat. Boom.
Du gir standard edition. Og så er det to editioner til. Ok. Ja. Dette er Ultimate Editions, spør du meg. Du får en link der. Nei, jeg har ikke fått noen link. Jeg har sendt noen gaming her, men jeg kan sende den på det jeg måtte. Seb. Kaboom. Crystal Disk Info. Standard Edition, Weeaboo Edition og... Jeg vet ikke altså Quail System. Kan du enda om du tolker som Weeaboo Edition er helt opp til deg selv. Ikke sant. The Standard Edition, sant? Ja, ass. Nei, jeg lastet Standard. Det blir et problem. Programmet mitt er på noe som ligner på polsk. Ja. Language A til N. Ah, Norwegian. Nice. Det er jo nice. Norske. Ja. Jeg ser at SSD-en min er 89% god. Og... wow. Viperen min, den er 100% god. Den runner på en temperatur på 28 grader. Det er kul. Den gir vi på i 10.000 timer. Et år, 79 dager og 80. Hvor er den andre da? Den er oppe i 16.000 timer. Et år, 325 dager og 23 timer. Ja. Ifølge den nyeste Linus Tech Tips videoen så har harddiska en effektiv sånn kjørte time-account på ca. 40.000 team, men de har erfaringen selv med at de kunne være oppe i sånn 50-60. Ja. Gammeldisken min ser vi fra konfirmasjons-PC-en. Ja. Den er helse god, altså, bare så vet jeg. Men tror du den har kjørt mange team? 78, kanskje? 64. Den har vært i startet opp 3889 ganger. Igjen. Disken min er med deg, den som jeg kjøpte etter en eller annen gang igjen. Den er... 14.000 timer. Det er jo ikke så verst. Startet opp 437 ganger. Det er noe med at du ikke viser RPM på den gamle disken, da. Det skal være 5400, men det er 5400 på nye nå, så den tror jeg var 7,2, da. Ja, ja. Det er egentlig noe.
Er det en måte å få lasta ned den på som ikke er en jævla zip-fil? Bare å være zip-versjon. Nei, jeg fikk en EXE-fil, jeg. Kan jeg sende filer til deg gjennom Discord? Nei, men ikke større enn 8 megabyte, så skal du få til det, jo. Hvordan sier du det? Nei, last til det drag and drop, I guess. Ja, det funker ikke. Eller du kan ikke sippe i EXE-fila og droppe dem. Ja, ikke sant. Ja, men du finner krystaldisk-info inni sippfila her. For altså... Jeg trykte jo bare på den... den igjen. Litt da skal jeg opp en diskusjon. Bjørn Sjøngling. Fullscreenet som er min vegne. Jeg drøkte her på den. Quick download. CRY ser ut som det står at meg, jeg vet ikke. For det er så uklart på Discord. Og da var det sånn, det kom opp på language, og det stod jo på sånn fette polsk og greier, men da ble trykt på språk, det står jo language, og sånt. Så det var bra. ATM og så. Bam! Anno, nei, refresh, og siden da kom jeg EXE-fil etterpå. Jeg nydde jo disken min, Seb. Going strong, dude. Jeg nydde jo disken min, Seb, jeg ser veldig natt til det, ja. Hæ? Jeg nydde disken min, så jeg bare ser fjellet og sperrer nettsiden din. Å faen. Ja, jeg deler page rate screen. Screens. Screen 1. Den. Sånn. Nå ser du den. Ja. Ja. 7 år. 135 dog og 5 sier. Nei, men, det er en soldier han skal ha det. Han går litt varmt da, men... Ja, han er litt toasty. Kan jeg se at han er... Det så da litt kult ut, bare denne statistikken ved hvordan vi skal ha kjørt da. Ja. Men det er rart at man må ha software på, egentlig. Det er built-in greier for Windows også. Det du kan gjøre, da. Nå er ikke jeg helt innkjørt i den, da. Men det du kan gjøre er this PC, og så kan du gå på... La oss ta den, da. Så kan du properties. Og så kan du... Hvor var det igjen, da? Tools, hen, vet du. Så kan du error check. For eksempel. Ja. Jeg vet ikke om du kan gjøre på hardware enda. Kjør den ja, altså properties. Driver details, ja, driver det. Nei. Jeg er ikke noen kjempeekspert på det, men du kan i hvert fall lære å sjekke. På tools, sant? Så kan du bare... Lett opp error og sånt. Og da forteller det deg om disken mitt på hele. Ja. Det som er ganske nice med det, at det vil jo fortelle deg om sektorene på SSD-ene på hele. Vi skal møte igjen. Greetings, traveler. Jeg vet ikke helt hva som vi tappet disken igjen da, men... Jeg har ikke skrivet så mye på den. Ja, ok, jeg har skrivet 14 terabyte den, tydeligvis. Det må være Steam som har haft jævla mye oppdateringer og sånt. Gi han å spille på den disken inni. Hæ? Går det bra, Seb?
Nei, det gjør jeg ikke. Ok, jeg er på C-disken min, og ser akkurat Nubial. Ja. Total host rights. Ja. 188,2 terabyte. Yes! Hæ? Det var på SSD-en, sa du? På C-disken min, ja. Ja, jeez. Jo, men en C-disken, han har vært med meg siden PC 1, og han er 237 GB, liksom. Ja, jeg vet ikke. Men lal, 188 terabyte, det er fette mye! Ja, da blir det mange Windows-oppdateringer, eller? Power on hours, 28,000. Det var ikke så mange da, egentlig. Nei, det ser ikke ut som det er nå, spalen, nei. Faktisk. Se hva skrubber jeg, Seb. PC i 3, liksom. Fy faen. Jeg rekker mot din er 4. Nei, det er ikke, ja. Hva det betyr på dem jeg ikke får opp Reads og Rised på? Var på harddisken? Ja. Det er jo slett ikke nøye på, da. For en harddisk i teorien... I teorien uendelig bruksverdi, liksom. Sånn at han skal aller stopp under ideelle tilfellet. Men han tæler jo heller ikke av hvor mye han gjør. I måte han ikke en SSD, for SSD-en han må jo drive og sjonglere dataen. Han vet jo hvor mye de forskjellige chipene, jeg kan skal kalle det, er brukt. Ja. Nei, det er veldig stor forskjell på antall timer den disken er kjølt, egentlig, ser jeg. Ja. 10.700, 1.900, 11.700. 39.000, 41.000, 59.000 og 28.000. Ja. Faen, jeg liker ikke å se at den talen er så høy, Bjell. Faen, høyest disken min er på 60.000. Ikke sant. Ja, da er vi i samme båt. 6 år, 286 dager og 5 timer. Jesus Christ. Men jeg ser det at på noe av disken der jeg bare får opp. Så er Sesca Read og Write like mye på andre enn på C-disken min, der Write'en er nesten dobbelt så stor som Read. Ja, du skjønner til meg da. Jeg har lisset 2 terabyte. Og jeg har skrivet rundt 2 terabyte. Ja. Jeg tror ikke at current C-disken min har jeg så særlig bra, for det står good 17%. Jeg tror ikke jeg er good, Seb. Nei, ikke bra, ikke bra. Full skill. Nei, også hvis at du vil bare gi inn den siste Lease of Life, så sånn. Altså, siste Lease of Life, så bruker den som en USB-stick. Men sånn. I teorien da, hvis at den ikke blir skrivet til noe mer, kun Lissi, så skal den jo kun være teoretisk for evig. Ja. Sånn. Helt for evig, nemmen.
Det är bra att man driver och flyttar på datan för att få lik slitage alltid, ja, men hvis du kun läser ifrån och inte skriver över så ska den ju vara stycklängd då. Men det är ju lite fucka läll då när att Windows driver uppdaterar alltid. Ja. Det är jävla stökt egentligen det att Windows driver uppdaterar så mycket ödelägger hårddiska faktiskt ödelägga SSD. Ökt slitage. Ja, försöka zooma upp en lätt. Ja. Liksom, det här med sån, okej, 10,000 team, read and write nästan det som går hit. En liten forskjell, men nästan inte brukt den, för antar jag det är den nya disken min. Så är det en. E. E. M.2. E. 2 terabyte, stämmer bra då. Så har vi G-disken min. Den ska vara förutsättningsvis ny. Lär sig den fan med 11,000 team. Allerede. Damn. Jag ser du kör på som 40 grader. Jo, jag var faktiskt inne i BIOS och gjorde om på settingsen min på VF-en idag. Jag lurte på hos forskjell. Jag har varit för satt på silent om jag tog av. Det är absolut inte någon forskjell. Det är inte jag, nej. Nej. Ja, nej, det är inte någon forskjell och du slapp på sitt i. Ah, nei, bro, jeg synes han bråker like mye silent da, som han gjorde før jeg satt med silent. Det er veldig frem til. Ok. Se på en chunky boy inn på 60,000 team. Jesus Christ. Damn, dude. Da vi jo en inn henne og ber, good, 17%, ja. Men den disken som var, den som hadde, det er veldig mye, Sebbe. Jeg har nesten 200 terabyte! Jeez, du! Og den ene harddisken, det er ikke rart at den har det fælt. Nei! Men han er ikke stor en gang! Det er C-disken min på 240 gigabyte. Hvordan i helvete skriver du 200 terabyte på det? Hvor mange ganger må du read og rewrite det? Men hadde du en sånn liten HDD også? En sånn HDD som var... Ja, det er den som har 60,000 timene. Det sa den disken, men den jeg sendte jeg snapt i går. Ja, SSD-en, ja. Ja, ok. Jeg tenkte om å ta en sånn liten HDD som var sånn 250 GB eller noe sånt. Nei. Jeg har 3 HDD, og jeg har navngitt dem ut og sjøk hos type dem. Ja. Så derfor de heter M.2S, M.2M, M.2L for small, medium, large. Ja. Ja, det var nice det. Jeg er imponert over at han hen med 60,000 timer på 91% da. Ja. Ja, for du kjøpte han hen... Jeg vet ikke. Jeg kan ikke komme på å kjøpte han hen. Jeg bare husker bare på at jeg flyttet han mellom kabinetet. Åja, du liksom bestand i aften. Yes. Jeg tror det er toan hen som har virret med meg hele tiden. Ja, for jeg er jo igjen sånn... jeg er jo igjen SSD-le, kanskje. Jeg ender jo... Dossen. Med Windows 10, faktisk, på den. Windows 10 Education Edition. Nede fra en skole-PC. Så en da... Å,
på disken din. Det første den assassinen din driver Soldier on, og så er det liksom den er godt. Det er sånn faktisk ikke verst da. Den, ja. Den er godt sånn 60.000. 60.000 og gir på 91% spill. Med 60.000, 10%, så skal igjen få til å gå 600 timer nå. 600.000 timer. Ja. Ja, nei, det er jo det som er nice, og så lenge du bare leser liksom i fremse, da. Skammer det var evig. Ja. Men... Harddisken driter jo faen om du leser eller skriver. Det er sommer for den, men... det er litt sånn. De er forskjellige dyr. Nei, jeg blir bare sittende og måpe på henne jævla amnotone henne, altså. Ja. Ja, nei, så lenge det er gutt. 200 terabyte. Ja. Men hir du på heatsink på all... Det er heatsink på all 3A, så all 3M.2'en skal egentlig være samme temperatur. Ja. Du ser jo det, 45, 44, 44, for de står jo clean up kortenner over samme heatsink, mens... En som er litt separert fra kvartenger, de er jo noenlunde samme temp. Ja. Ja, for jeg synes det er rart, så fordi at hen toan hen, de er i samme, altså de er rett på setene der. Ja. Ja. En er 41, og en er 29. Den er harddiska da. Ja. 1 GB ned fra konfirmasjonspressen da, det er jo... Fy faen. Det er nice. Jeg lurer på om jeg skulle ha tatt med PC-en ut og fått støvbliss i kjelleren min litt, for jeg opplevde at den ligger rundt 40-45 grader uten last på seg. Det synes jeg er litt mye med at jeg brukte å ligge på en 35 før. Ja. Og så klart, jeg kan jo mole på med vefta, men da ble jo jævla leven igjen. Heng spekken din ditt igjen? Hva du mener? Ettersom at det står Intel i7 på 2,5 GHz Skylake. Hvor han? På CPU. Skylake? Det er jo sjette generasjon. Eller, jeg er helt på en snur. Nei, men 2,5 GHz stemmer nå, men det er jo 11G'en jeg har. Ja. Ok, Ben. Bare glemmer jeg så feil, tenkte jeg så. Nå er den tingen skjedd igjen, der det står at PC-en har vært på 7 dager, sånn at jeg restartet den tidligere i dag, men det var 7 timer. Nei, ikke. Nei, jeg mener jeg så en Linus Tech Tips-video om den tidligere, at det er ikke bestandig PC-en har så godt av at du sler den av, at det nesten er bedre restarten, fordi at den får ikke tømt systemet helt når du sler den av. Nei, det er ikke. Vet du hva, Bjell? Jeg tror helt ærlig at jeg egentlig skal øvrige opp med CPU-en og ha på litt ny kjølepasta, kanskje. Ok. Ja, for jeg bare synes det er så rart. Jeg støvbleser jo PC-en min 1-2 ganger i året. Ja. Og det er jo som oftest på sommeren jeg gjør. Ja. Så jeg tror ikke den skal være støvtett, og... Skjermkortet er jo ikke noe problem med å ligge rundt over 37 grader. Jeg mener, det kan jo være airflowen min som er fucka av en eller annen grunn, men det er så rart at det er jo. Gir det mange innsugsvefter? To inn, tror jeg. To inn, tre ut. Og du har vannkjøling på...
På CPU-en. På CPU-en, og det på veftene som ble utlignet inn. Ja, men de skal blåse ut. Jeg blir jo egentlig usikker når du sier det, for jeg var byttet om på den tiden der. Exos. Ja, jeg må jo spørre liksom hvor det kan komme ifra. Komme til båten, sier jeg liksom. Det var veldig mye tikking. Kanskje det jeg skal gjøre i kveld. Satt på en deep scan til PC-en, så jeg er sikker på at det ikke er noe virus, og automatisk power off til, ja, 6 i morgen til, så jeg kan begynne å se på denne med kjølepasta. Men du, Seb? Ja. Jeg har begynt å kjøpe inn til et prosjekt. Et ganske heftig prosjekt. Ok. Ja. Det, jeg tenker custom water cooling, dude. Ja. Jeg har hatt i radiator. Ja, på custom water cooling, ja. Ja. Det blir soft tubing da, for at det er mest fleksibelt. Ja. For sånn, skal du oppgradere og du gir hardline, så er det litt sånn... Ja. Jeg ser at det er gul varsel på harddisken til Emma. Faktisk. Ja. Vent her. Hold det sånn at D-disken tømmer. Du gir... 3-disken... D-disken eller HD-den? Jeg er egentlig litt forvirret over hvordan C-cleaner funker. For du har en health-check-greieren. Og den forteller deg det at du har trackers på PC-en din, og at du har junk-filer liggende. Og så har du jo custom-cleaning. Der får du jo velge selv hva du fjerner ikke, men det er jo noen settings inn på custom cleaning som er på av default. Den har jeg ville antatt har vært i samme checksene som en går gjennom når du tar en health check, egentlig. Ja. Men jeg bruker bestandig å kjøre en custom clean før jeg tar en health check, og la så får jeg beskjed om at den er fullt og tracker feeling og fjern. Current pending. Turkant, vinner, og hunder.
Ja, ok, nå skiftet helten til god på han da. Den er kjørt i 6934 team. Det er man sin faktisk. Den slapp da faktisk å...